Chapter 86. I don't know if I'm listening to this part now.
stjæle bilen, da. Jeg har jo musikk i lommen. Med greier her. Ja da. Det en som har tatt tørt på radiotunnel eller sånt her nå. Det kan være båndpanne. Det garantert en breakdown allerede, altså. Ser det olje? Ja, det faen, det ikke noe vann rønner det. Det olje? Det det. Ja. Det det frostdiska. Fy faen, det den stripa, vet du. Her går jo tomt snart. Ja. Og transportlappen, så ryker det. Mølakka. Ja, det er ved siden av oss, ja. Man står skrudd og bytter temperatur i vannet. Det er litt kult da, det blir en sånn sizing der russisk ødemark. Ja. Det er brent der også. Se på det her da. Ja. Oi, det var veien over. Og den var liten. Den var jo superliten i forhold til det vi snakket om. Det er leien som går innover i en av bilen.
jeg løpe over brua til å ta film, eller? Da kan jeg få det bak oss, har vi ikke. Hæ? Det kommer inn i noen muligheter til å gjøre det. Det sikreste er ruta, det. Ut på brua.
blir borte 3 dager. Hvis ikke er noen tempotekning der vi så. Uvas eller? Ja, det var de der Hilux-gutta. Oi. Nei, det så bra da. Jeg tror du skal gå ut, jeg så dirger oss. Så vi ikke gjør noe dumt der. Ta en radio, Tobbe. Bra radio. Jævla belte, ass. Jeg skal komme ingen år. Er styrtid riktig og sånn, eller? Ja, veldig da. Så du kan bare
må rygge ut igjen. Ser du bakom på siden din? Ja, det rygger. Vi må rett ut der, vi nå også rygger oss til. Oppå etter den uvasen her? Nei, vi må rett til venstre nå, og så rett fram, rygger oss til, og så ut det sporet der. Jeg kjente det på myra, at det var bånd ja. På den. Ja. Ja, det var akkurat som Morten sa. Det full gøssing I begynnelsen. Ja. Gjennom myra? Gjennom her. Mye tid om at du kommer sist inn. Rett fram? Rett fram der, vet Morten kjørte halve her til kroppen med sånn høyeskade. Ja, det også litt utrivelig. Ja. Her ble Morten kjørte med rift på øyet med halve her til kroppen. Du skjønner hva han mener ikke kjørte høyre, for det går greit å kjøre her, hvis det her mente. Jeg skal gå fram på GPS-et du alltid kjører på grusen. Ja, så her har du litt grus under her. Her ene den som står borte her, ser jeg. Samling bak ved igjen da. Nei, det helt annet ting da. Er det stein I midten av den? Er det hjemme? Det gjør det. Kjør venstre sporet. Det Uasen har kjørt. Venstre, venstre. Skal vi prøve en gang uten vinsj? Ja, jeg tror ikke dette helt. Nei, kanskje ikke. Nei. Det vinsj.
på kamera. Over her, eller ta høyre gjennom skogen? Det neste utfordring, tenker jeg. Kompensere for dekka våre, tror jeg. Vi har litt fart i stedet. Kompensere for? Nei, de later seg med pudding til dekka. Ja, sånn da. Men så har vi jo litt grann moment på bilen. Ja. Litt framskyttet, så. Da fikk Indre testa seg. Men dem jeg kommer ut av bilen etterpå. Da var vi inne i tre, eller? Nei, han lå nett på siden dere. Ja, det føles som taket traf det. Jævla stor forskjell på å kjøre utenom sporet. Ja. Ganske mye bæring i myra når den fersk, altså. Ja, veldig mye. Så han kommer på her steinen der, altså, så gravde der. Det var jo nesten en halv meter djupt. Ja. Det er en bil som har kjørt foran oss, tror jeg. Kanskje to. Halve høyre. Jeg tror kanskje vi skal opp der, jeg.
Kan ikke dere gå foran på stedet? Vent litt sammen der og hold deg helt inn her. Hva? Jeg går rett ned. Tror du jeg har slått syke tanken på vei ned der?